Det har på mange måter Oskar Svensson nå. Han skal slippe å bære noen favorittstempel her. Ja, han har kommet langt til det å ta seg til en finale er mer enn godkjent for hans del. Stugold. Det kraft, og liksom formen også der, der, selv om han går sitt tredje igjen på tre dager. Ja, voldsomt stigende form. Nummer 7 i går viser at han tilbake, og han har vist seg bra fram i dag. Blei voldsomt sitt tredje igjen på tre dager, går for verdenscupseier nummer 40. Og nærmer seg legenden Bjørn Lærde igjen der litt. Han ble passert med et minutt av Bolsjunov på fredag. Han kom aldri opp til Bolsjunov i går, så dette er dagen for revansje både mot russeren og mot Erik Valnes, som slo han i Finland i november. Ja, leder 1-0 i verdenscup. Seier i klassisk sprint i år, Valnes over Klæbo. Og Tøgbøl får gå finalen igjen. Det er nok riktig, men han var først altså ut av den, og så er han kommet inn igjen. Sikret seg nok VM-plassen på sprintlag i dag, Tagbol. Valnes med kul i hodet etter fall i bakken i går. Klæbo, han skulle gjerne hatt en seier nå, som den siste før VM i Oberstdorf. Taktisk føler jeg at hva som helst kan skje her. Han er en ivrigere Klæbo fra start her nå. Og hva slags løpsutvikling får vi fart fra start. Ostjogov prøver igjen nå. Og han drar til. Han er så uberegnelig som type. Nå brenner han til. Fryktelig fart over startslettet her på russeren. Jeg kan ikke skjønne at han har noe mye krefter igjen etter det han gjorde i semifinalen. Han må da ta slutt utover i denne finalen. Ja, hvis han tåler dette råkjøret fra start. Han virker til å bare klemme til. Han gjør det. Nå må Valnes og Co. våkne bak der, for han her har tenkt å gå. Ja, han gjør så Petter Northug i VM-finalen i 15. Han bare brenner til fra start her. Sergej Ostjogov. Det er en mann som er våken og oppmerksom. Det er Klæbo. Oskar Svensson bak der igjen. Og han følger lett Klæbo. Se hvor lett han følger. Tør noen å dra til opp her da? Fortsetter han Ostjogov? Ja, han må begynne å kjenne dette kjøret. Jeg tror faktisk han kommer til å kjøre seg stiv med dette råkjøret her. Så går Klæbo ut. Det går ikke så fort da, Ostjogov da. Nå kommer også Tøgbøl bra med opp han nå. Valnes kommer. Det går fort da, som at Ostjogov opp på toppen. Han prøver seg igjen. Ja, det blir ikke noe luke, og det gjør ikke noe om det er noen meter bak på denne toppen her. Ja, se på Valnes, gikk fort i selve bakken nå. Det ser bra ut for Valnes dette her. Ja da, både han og Klæbo er fint med, så vil vel Klæbo kjøre, holde seg til venstre i gruppa her, kikker seg tilbake, og han trekker nok ut til venstre i feltet her nå. Vært med på råkjøret her, Klæbo, og så plutselig er han nest sist. Han brukte en del krefter og er tredd sist. Legger seg ut til venstre, Klæbo her, for å ha litt justeringsluke, hvis det skulle være fall foran seg. Tøgbøl, nest sist, Shanawa er kjørt av. Han kommer seg inn igjen her. Mm, men det er sånn at ingen skal egentlig vil være først ned fra toppen og ned til stadion her. Og russeren er småstiv. Ja, og så går han løs igjen med alt det han har igjen. Han får en råtass hos Diogo her, altså. Oskar Svensson ser bra ut. Det ser ut. Klæbo går med kontroll over her og får andre posisjonen. Det er glimrende. Ja, nå er han der han skal være med denne lille luka. Men han har Oskar Svensson på tredje som da smyger seg inn mellom han og Valnes her. Er det noen som tør å prøve seg på inneren av Klæbo nå, så blir det trøbbel. Det gjør de ikke. Ja, de har respekt for hverandre. Klæbo er i glimrende posisjon til å kunne ta det her nå. Ja, men Valnes er med. Og Valnes spurtet veldig bra på oppløpet i stad. Og Klæbo passer på at ikke svensken hopper inn til venstre. Det skjønner Klæbo, hopper ut akkurat rett tid. Sånn skal det gjøres. Ja, Valnes med bakskinnet til Klæbo. En glimrende posisjon også for Valnes. Men Svensson kommer tilbake på innsiden her. Han har ikke gitt opp å være først ut her. Ja, Ostjogov virker litt tann, og han har brent kruttet. Da er det dobbelt norsk igjen. Klæbo, Valnes, skal vi få en reprise fra Roka? Ja, det er muligheter nå, men nå har Klæbo en meter eller to. Og kjører jo glimrende denne svingen også inn på oppløpet. Og så faller Valnes for andre dag på rad, og da ryker det pallplass. Og da får Klæbo en seier da i siste rennet før VM i Oberstdorf. Ja, får aldri kamp på oppløpet. Oskar Svensson er nummer to, den eneste som kunne tuktet han er Valnes. Og han ligger og spreller. Og så er det pallkampen der da. Og Tøgbøl opp på pallen for første gang i klassisk. For første gang i klassisk så er han på pallen. Og var det noe tvil om VM-plassen til Tøgbøl, så har han slått ettertrykkelig den på plass gjennom løpet i dag. På pallen altså, det er svar på tiltale. Ja, verdenscupseier 40, mens denne mannen han setter en strek over hele fallen her. Ja, norsk mester fra Trondheim, så har det gått litt skeis her da. Falt i går under fellesstarten, og falt inn mot oppløpet i finalen i sprinten her. Det gir tennvæske det inn mot VM i Oberstdorf. Jeg skulle gjerne sett den stakingen mellom de to da, for å sette litt styrkeforhold, men det fikk vi aldri. Nei, og får bare ruslig mål Erik Valnes her. Men han var i fin posisjon inn mot oppløpet. Nok en gang var han der, altså akkurat der han skulle være i kampen om seieren. Ja, det var stor fart på oppløpet i semifinalen, det så vi. Kul i hodet fra i går. Nytt fall i dag, men du, verden, han er sterk.
I går så tror jeg ikke det var hans skyld at folk gikk ned der, men I dag så tror jeg man skylder på seg selv. Og Klæbo får det han ville. Han trengte en seier nå etter å ha stått over lenge. Oskar Svensson nærmest, men etablert slått av Bolsjunov I går, så tror jeg det smakte litt ekstra godt å få en fulltreffer her. Det siste, neste gang vi ser han I internasjonalt VM-sprinten. Første øvelse I VM. Gjerne se en reprise av fallet til Valnes en gang her. Det var litt av en utgang der. En smil på Taugbøl her også. Selvfølgelig. Det var veldig nær at han ikke fikk gå denne finalen. Heldigvis gjorde juryen rett. Deplasserte Heggstrøm. Da skal vi se. Fallet jo klar. Andreplass her på Valnes. Det jo ikke en krevende sving. Nei. Jeg vet ikke hva som skjer. Setter han staven på innsida, eller hva det? Jeg ikke sikker, eller... Det har vært tøst uansett å spurte mot Oskar Svensson der, men pallen var jo veldig rast, eller var jo veldig inn I rekkevidde. Så ser vi bak der. Taugbøl kommer på Ostjogov. Ja. Vi nok også si at Ostjogov en av de som har imponert aller mest I dag. Måten han har gått på. Han har tråkket til I tre dager på rad. Han dundrer til I semifinalen, gjør det I finalen, og selvfølgelig blir han stiv på slutten, men for noen ressurser han... Ostjogov har gi noen uker til, så han en livsfarlig mann I Oberstdorf. Men Klæbo, han verdens beste sprinter når det gjenstår tre uker til VM. Det noe å njute av det.